For dere som har hørt på Dansetoppen på NRK P1, så har dere kanskje hørt om Kolbus Orkester. Nå har jeg fått Per-Jørn Skjærstad i studio her. Han pleier ikke å være med for svingen, men han har tatt med seg en jente her, og det er faktisk stemmen bak Kolbus Orkester. Per-Jørn, kan du si litt om dama du har med deg i kveld, før vi slapper av til deg selv? Anne Nørsti fra Aldal bor på Hamar nå. Og det er ikke bare det at det er Anna Bønni på Hedmarkstoppen, NRK Hedmark sin topp. Men så vidt jeg vet så er det 18 ganger nå, men du har vel også direkte utklasse til andreplassen hele veien. Også med en kjempefin låt som heter Her vil jeg bo, med opprinnelig hentet fra Grønvalls orkester. Meget bra låt, gjort det bra på NRK Riksnett også faktisk. Må ikke glemme å få med det. Helt klart. Du, Anne, du har ettårsjubileum for å si i Kolbus nå i januar. Du startet opp den 16. januar, sa du, så hvordan har dette året vært? Jo, det har vært veldig artig. Det har vært mye spillinger og... Det har mange engasjementer. Ja, det har vi. Vi har spillinger stort sett hver helg, og vi er med litt på julekonsert, og vi har spilt i begravelser og gjør det meste. Akkurat. Går det mest på Hedmarksdistrikt og området rundt der? Det er jo utspring i Vang og området der. Ja, det gjør det. Ja. Vi har spilt nede i Askim, og vi har spilt oppe i Engerdalen. Så det er klart det er litt overalt, men det er mest rundt Hamardistriktet. Nå etter dere har vært presentert på NRK, har det gitt dere noen flere spilljobber? Altså, guttene har jo spilt veldig mye før, og dem da. Så det er klart det har vel ikke utkonkurrert noe sånn veldig på grunn til det, men... Nei. Jeg har fått seg et lite løft nå, vil jeg, tror jeg. Det er klart. Sangen er populær, den. Ja da. Her vil jeg bo, heter den. Det er jo en låt som stammer fra Sverige. Ja. Jørgen Andersson, Lennart Dahlberg har stått for det svenske der, og Jon Øyvind Kolbu er det kapellmesteren deres. Ja, det er det. Som har skrevet teksten. Dette har blitt den store slageren fra nye plata deres. Det har jeg. Vi hørte den innledningsvis, vi skal fortsette med mer musikk, men før vi går videre så er det noe mer du vil si om bandet. Du kan presentere gutta du har med deg. Ja, det kan jeg gjøre. Det er Jon Øyvind Kolbu på vokal og gitar. Han er fra Vang. Ja. Så er det Kjell Ove Brustad på saksofon og keyboard. Han er også fra Vang. Så har vi en Geir Bjørnar Kristoffersen fra Ottestad. Han spiller gitar og han korer, og det gjør hun Kjell Ove Brustad av. Ja. Og vi har da spilt inn plata i studio til Geir Bjørnar. Han har eget innspillingsstudio. Privatstudio? Ja. Ja, ja, det er en bra plate. Jeg har hørt på noen av kutta her, og vi skal presentere noen av kutta for lytter også. Dette er første gang du er intervjuet på radio, faktisk. Ja, det er det. Det er litt spesielt at Radio 107 har først ut med intervjuet et så friskt band. Trodde flere hadde kommet oss i forkjøpet, men det har de sitt gjort. Vi skal gå videre med en sang, der er det ikke du som er vokalist. Nei. Hvem er som synger der? Der er det Jon Øyvind Kolbu. Det er Jon Øyvind. Det er også en låt som han har skrivet teksten til. Ja, skrivet norsk tekst. Thomas Tørnholm har laget melodien, et kjent navn i svensk dansbandsverden i hvert fall. Kjenner du meg igjen? Er det noe mer å si om den? Nei. Da hører vi på han, og så får vi høre Jon Øyvind Kolbu i gang bak mikrofonen. Kjenner du meg igjen? Dette var Kolbus. Jeg pleier å være min egen kritiker etter programmet her, men nå har jeg med meg en annen kritiker, Per-Jørn Skjærstad. Du er ganske begeistret for dette du hører her nå. Jeg er veldig begeistret for det. Det er en ting som jeg spørrer Anne til. Det er første sangen din heter Her vil jeg bo, og da handler det mye om hav, Anne. Og du er jo fra Aldal, og den tredje låta du skal spille, der handler vel også litt om havet og kysten. Men du er jo til de grader liksom fra Aldal, til Nørsti, det er jo sikkert av det de nederste gala, vil jeg tro. Altså da sånn rent geografisk. Betyr det ikke det? Mest nord. Mest nord, ja. Nørsti. Nordi, ja. Nordi. Jaha, det vil vi ha sagt på nett på Hedmarken. Men du er, det er en sånn spesiell historie som jeg hørte om deg da du var ute og ri opp i Aldalsfjellet. Så vet jeg at du møtte et dyr oppi der. Ja. Hva slags dyr var det? Det var en søt liten bjørn. Søt liten bjørn, ja. Akkurat. Men du fortsetter å synge om hav og sjø. Ja. Er ikke du veldig glad i Aldalsfjell og sånn? Jo, det er jeg.
Det er veldig fin natur på Alderdal. Naturen oppe i Alderdal, ja. Nord-Østerdalen i sin helhet. Det er sant. Et flott stykke Norge, kan du si. Mye fin skog å kjøre når du kjører nedover. Det er ikke så stor musikkaktivitet oppe her på dansbandsfronten. Det er ikke så mange band som... du er ganske alene om å komme derfra som synger dansband i hvert fall. Det er ikke så mange konkurrenter akkurat rundt distriktet der. Altså, det er jo danseband oppi der også, men det er vel kanskje ikke så som har markert seg inn særlig. Kellys helter. Ikke noen veldig kjente danseband, liksom. Nei. Per i dag, da. Men du bor ikke i Alvdal nå. Du holdt deg på Hamar, har jeg hørt. Ja, nå går jeg på lærerskole på Hamar. Du skal bli lærer. Jeg blir nå i hvert fall utdannet som lærer, da. Ja. Ja, så blitt noen dansbandsvokalist på heltid. Det er jo den store drømmen, det, men... Det ble jo nevnt på TV på lørdagstorget på TV Innlandet at Anne Nørsti var Norges kommende dansebanddronning. Ja. Det er vel grunn til å legge til der. Det er ikke umulig det. Tror du et lete sitter der? Nei, tror du muligheten ligger opp, men nå har de jo fått gjort stor suksess på NRK. Da ligger jo det meste åpent når de har fått komme inn der. Egentlig så kan du si det. Dere gjør det meste selv jeg prater på her, eller dere går inn med distribusjon og produserer og spiller alt. Alt blir gjort på egen hånd. Mm. Dere har ikke noe hjelp av noen store selskaper her for å få ut at folk flest. Nei, det har vi ikke. Nei? Gjør det billigst mulig. Og likevel er det mulig å få tak i plata. For, ja, det er litt. Mulig. Det er vel kanskje litt vanskeligheter med å få en tak i til nå, men vi skal prøve å få sendt den ut som flest mulig steller. Blir det mulig å få hørt Kolbus Orkester på Gjøvik-sida? Med tida? Har dere planer om å... Her er det Hedmarken som er... området der dere vil holde til og spille? Nei, vi er også... Tenkte vi på live nå, eller? Nå tenkte vi på live opptreden, ja. Ja, nei, vi tar det vi får, vi. Tar det vi for, ja. Det er veldig artig å komme på nye steller i hvert fall, så... Hvis folk vil ha det, så har vi... Ja. Så vi takk til det. Denne platen gir den et ganske riktig bilde til hvordan det er klært på scenen. Ja, han gjør det. Eller, altså, vi spiller jo mye mer light, det er mye mer swing. Swing-låter, ja. Det er ganske balladepreget plate, ja. Men det er jo bra det som er her, da. Vi tok det sammen fordi vi tenkte at dette kan være en CD der folk kan høre på. Ja. Og det er jo... Unnskyld, jeg kan jo nevne det at når Anne var med på Lørdagstorget for temmelig nøyaktig en måned siden, så var det 5-6 veldig hyggelige gutter fra distriktet her som var der og spilte. Og det var dansebandet som jeg vil helt sikkert tro alle lyttere dine kjenner. Det er helt sikkert. Ja da, og de ble veldig begeistret i Anne. Ja, det er klart det. Det er jo, dansebandet har jo virkelig gjort det stort om å inne på Norsktoppen og... Er Norsktoppen noe mål for dekk, eller? Ja, det har vært artig det. Ja. Det har begynt å komme mer dansemusikk inn på den lista og nå, i forhold til at det var her en stund. Men vi skal runde av litt. Vi skal høre på en siste sang. Seile din båt i havn, som vi nevnte innledningsvis her på dette stikket her. Det er en låt fra Helene og gjenget, og der er det du som er vokalist, Anne. Det er det. Da får jeg takke for at du kom i studio, og du, Per Johan, får ha god tur bortatt over. Tusen takk. Takk for det. Fortsatt god lørdagskveld, og så hører vi på Seile din båt i havn.